God morgen. God morgen, ja. Da skal vi dra ned til byen en tur. Så... Jeg skal på jobben til, og du skal... Jeg skal tatuere meg. Ja. Og så skjer det ganske mye annet i dag, så dere får bare følge med, og så, ja. Ok, da er vi på Bislett, typ, er vi ikke det? Pilestrede. Pilestrede, sier Emilie. Vi skal, eller jeg skal tatuere meg. Og jeg gruer meg som et helvete. Altså jeg skal tatuere nesten hele armen. Så det blir spennende å se. Dere får snart se resultat. Da er Simon ferdig. Det ble helt sykt. Vent da. Helt sykt. Ok, folkens. Da har jeg kjøpt meg en ny bil. Hvordan bil, det får du nesten bare vente og se. Men ja, jeg tror du blir overrasket. Eller hva skal man si? Tenker, wow, fy faen for en deilig bil. Jeg har faktisk jobbet veldig hardt for å få til greiene her nå. Jeg har ikke snakket med meg på flere dager. Nei, jeg har hatt Golfen og sånt, og den skal jeg selge etterpå. Og ja. Sånn er det. Så dere får vente og se. Jeg har med meg crewet mitt i dag. Emilie er da fotografen, og Markus er mekanikeren. Observereren. Observereren kaller han seg da. Fotograf? Ja, det er bedre det enn å stå og ikke være noe. Så ja, Emilie er da fotograf, og vi bare ser på.